Ah, et nytt år og nye muligheter. Endelig er tida inne igjen for å nullstille livet, starte fra scratch og bli et nytt og bedre menneske. Alle planene og de store opplevelsene du ikke fikk gjort i fjor hører uansett til fortiden. Det er planene og ambisjonene dine her og nå som gjelder. Dette er året ditt. Året du skal jobbe hardere enn noensinne. Året der du skal ta igjen alt det tapte. Et år der alle drømmene dine går i oppfyllelse. Et år der du kanskje når 10 000 abonnenter. Det beste året noensinne. Og du vet godt hvor du må starte. Som alle andre vet du hva som skal til for å få et bedre liv. Et liv uten sorg og bekymringer. Og takket være datoen på kalenderen så har du endelig fått motivasjon til å gjøre det du burde gjort for lenge siden. Nemlig å begynne å trene. Trening? Sa du trening? Hallo? Jeg synes jeg hørte sa du trening? Hallo? Jeg tror noen har mistet denne her. Hallo? Heldigvis så trenger jeg ikke å legge skylda på dårlig tid, dårlig selvbilde, økonomien eller pandemien for at jeg ikke har lyst til å stå i en lang nyttårskø utenfor treningssenteret. Jeg kan faktisk bare brenne medlemskortet mitt, for jeg har noe mye bedre. Uansett hva du sier, så vil jeg argumentere for at trening er dritkjedelig. Og det har Nintendo skjønt. De har lenge prøvd å spillifisere kjedelige, men nyttige ferdigheter som matematikk, hjernetrim og fysisk aktivitet. Enkelt forklart er spillifisering, la oss kalle det gamification. Det er når man tar spilldesignprinsippet og tilfører det i en kontekst utenfor gaming. I 2009 lagde et svensk reklamebyrå en utradisjonell, men genial kampanje for Volkswagen, der de prøvde å bevise at man kan motivere folk til å ta bedre valg hvis man lar dem ha det gøy. Så i et sosialt eksperiment brukte de det vi i dag ville kalle for gamification for å prøve å endre forbruksmønstret til folk. De satte opp en poengtavle med lys- og lydeffekter på en glasskonteiner, og på et T-banestopp bytta de ut trappene med pianotangente. 66% flere folk enn vanlig valgte å gå opp de nye pianotrappene framfor rulletrappa. Det finnes mange bøker, TED-talks og YouTube-videoer om gamification og hvordan det kan gjøre livene våre både lettere og bedre. Og jeg kan takke videospill for mange av mine egne ferdigheter, så jeg synes det er bra at noen i videospillbransjen selv tar ansvar for å vise mulighetene dette mediet kan tilføre samfunnet vårt. I'm gonna talk to you about how gamification can make our world a better place. Den kan motivere folk til å leve en sunnere livsstil, og det kan gjøre folk smartere ved å gi en bedre og mer effektiv utdanning. Den hjernetrim-fokuserte Brain Training-serien og språkappen Duolingo er to gode eksempler på spill som gjør det gøyere og lettere å lære gjennom achievements, levelsystemet, sjekkliste og belønninger. Effektive motivatorer som noen bransjer utenfor spillindustrien har brukt en god stund nå, men kanskje ikke helt for det bedre. Bonuskort og medlemssystemet har lenge blitt brukt av butikkbransjen for å få oss til å kjøpe mer dritt vi ikke trenger, og siden 2014 har Kina prøvd å implementere et sosialt kreditsystem som belønner og oppmuntrer til det totalitære regimet vil kategorisere som god oppførsel. Ikke ulikt George Orwells 1984 eller Nosedive fra serien Black Mirror. Det er vanskelig å si. Men om gamifisering blir brukt til å gjøre noe positivt for andre eller for egen egoistisk vinning, så har det uansett vist seg å være veldig effektivt. We would like to play. Wii Sports fikk mange pensjonister til å bevege på armene sine, og Wii Fit sitt balansebrett var et artig eksperiment som resulterte i mange gøye aluminigames, og jeg har jo hørt at det gjør Punch-Out en god del bedre. Men jeg tror ikke han fikk så mange inn i en fast treningsrutine. Så da er det store spørsmålet. Klarer Ring Fit Adventure å motivere meg til å trene? Ring Fit Adventure satser forhåpentligvis enda hardere på spilldelen av treninga, og jeg har troa på at dette her kommer til å motivere meg til å komme tilbake til nye treningsøkter.
Det eneste som trengs for å komme i gang er en stropp for beinet ditt som registrerer bevegelsene i den nedre delen av kroppen din. Og en ringgreie kalt Ringcon for den øvre. Med hjelp av squatting, skvising, stillestående løping og en haug andre øvelser skal du trene deg gjennom et episk eventyr hvor du skal redde verden fra kaoset som skapt av en ond bodybuilder-drage. På veien bekjemper du rare små skapninger med forskjellig farge, og hver farge representerer forskjellig type treningsøvelse. Det kan ta en stund å slå noen av fiendene, og det får pulsen opp og svetten til å renne i panna, i hvert fall på utrente folk sånn som jeg. Litt sånn som Pokémon, så er noen angrep, eller i dette tilfellet treningsøvelse, mer effektive enn andre, og de forskjellige fiendene oppmuntrer til variasjon i treningsøkta. Good job! Spillet kom med oppmuntrende kommentarer underveis, så funker litt som en personlig trener som motiverer deg på sidelinja. De fargesprakende animasjonene og partikkeleffektene sammen med de rytmiske lydeffektene og vibrasjonen i kontrollene gjør det ekstremt tilfredsstillende å utføre treningsøvelsene. Men en ting jeg ikke kan forstå er hvorfor alle skapningene du slåss mot må være så søte. Altså, se på den der! Jeg har ikke lyst til å drepe den stakkaren der! Det er over snart, jeg lover! Du skal ikke dø for Jesus! Well done. Ved å fullføre bane og knerte søte dyr på veien, tjener du opp erfaringspoeng som gjør at karakteren din leveler opp og kan unlocke nye ferdigheter og oppgraderinger. Litt sånn som i tradisjonelle rollespill. Og sammen med karakteren din leveler du også opp. Som med vanlig trening blir øvelsene lettere over tid, og det er ekstra motiverende når man ikke bare kan føle progresjonen, men ser det gjennom tall, grafer og visuelle endringer som avataren din går gjennom. Som et treningsspill setter dette virkelig standarden for hva et treningsspill burde være, for jeg blir faktisk veldig sliten av det. Kontrollene registrerer bevegelsene dine overraskende bra, og spiller seg ifra hvis du ikke gjør øvelsene riktig. Og takket være presisjonen i kontrollene, så er øvelsene mange og varierte. Jeg vet ikke om spillet gir nok utfordring for topptrente folk, men dette spillet er jo for latsomme som meg! Og for meg føles det som en skikkelig treningsøkt. Når det er sagt, så endrer ikke dette spillet synet mitt på trening. For jeg hater trening! Hvorfor vil noen frivillig påføre musklene sine og seg selv smerte? Wait and see how you feel during that last 5 seconds. Hvert sekund jeg tilbringer i en treningsøkt føles som bortkastet tid som jeg heller ville brukt på å lage video her på YouTube, se en bra film, eller spille et gøy videospill. Og Ring Fit Adventure er egentlig ikke et gøy spill. Hvis du i utgangspunktet er motivert til å trene, men ikke vet hvor du skal starte, så er dette spillet perfekt for det. Men for meg så blir det ikke noe annet enn en glorifisert treningsøkt. Det er jo viktig å bevege seg og passe på helsa si, og jeg trenger åpenbart selv å bli minnet på det en gang iblant. Det er definitivt et marked for treningsspill som dette her, og selv om de ikke har fått meg inn i en fast treningsrutine, så har de i hvert fall klart å få meg til å løfte opp ræva fra sofaen en liten stund. Til tross for at de har gjort en god jobb med å gamifisere treningsøvelse, så kommer man dessverre ikke langt uten et grunnleggende ønske om å trene. Kanskje en gang i fremtiden så finner jeg motivasjon til å klare å trene regelmessig, men frem til det, så kommer nok dette spillet til å støve ned sammen med balansebrettet til Wii.